jeg kan bruke hele brønnen her da. Erik Jakobsen, du har en hest som heter Jackson's Muscle. Hva kan du si om den? Ja, den har jeg... Jeg solgte den i høst, og så kom det aldri noen penger inn. Da måtte jeg reise og hente den tilbake igjen. Ja. Så den var jeg hentet i april og begynte å sette den inn her til Paul Buer. Så han hadde den en måned. Ja. Og så har jeg hatt den hjemme nå og trent på den. Ja, var den godt trent når du fikk den igjen, eller? Jeg tror ikke den var temt. Oi. Så da har han jo forandret seg fælt da, på ja, 4 måneder har gått veldig bra fremover da. Ja, det har vært veldig godt fremover. Det er bare 5. gangen jeg er inne her på fokusen. Ja, og den gikk jo veldig fint. Ja, jeg sier det, veldig fint. Har du kjørt mønnsynsløpet eller? Nei. Nei, men er du ikke klar for det enda? Ja, jeg vet ikke om jeg begynner å ta det i november. Ja, det er ikke noe forskjell noe mer når det kommer sånt etterskudd. Nei. Ja, ellers tror jeg han er bare positivt med hesten. Ja, han er veldig grei å kjøre. Han er kastrert og noe etter kvekken igjen. Ja. Så han er veldig grei å kjøre. Ja, så da er det bare å trene på å ta det siste mensensløpet? Hæ? Da er det bare å trene på å ta det siste mensensløpet? Ja, må prøve på det. Ja, og så ønsker jeg lykke til. Jo. Maylene Lode, du har en hest som heter Vimse. Stine, var det? Ja. Ja, det var jo ikke noen liten hest heller da. Nei. Hvor mye var han målte på manken? Hæ? Hvor mye var han målte på manken? 1,55. Ja, det er en stor toåring. Ja. Sikker på at det er 2 år altså? Ja, det er jeg. Hva kan du si om henne da? Nei,
Du har kjørt mønsterløpet, ikke det? Det var godt. To mønster, men det var bare ett som ble godkjent. Ja, men det, har et, det er jo, trenger jo litt mer tid enn sånn stor hest, da, gjør den ikke det? Jo. Har du fått lagt bra med jobb på? Hæ? Har du fått trenet den også bra med den? Ja, i sommer? Med her, ja. Ja, grei hest? Ja. Det ikke, har ikke vært noen store problemer? Nei. Nei, det er bra. Så da er det bare å trene på, da. Ja. Ja, da får jeg ønske deg lykke til. Takk. Lode, her har du vimsesindre. Ja. Er den vimset, eller? Ja. Er den det? Ja. Hørte du sa det? Jeg har maur på hjernen. Hva sa du? Han har maur på hjernen. Ser du det, ja? Ja, ja, men han roer seg, gjør han ikke det? Ja, ja, ja. Får kjørt litt, så går det bedre. Ja. Har du fått trene bra med den sommeren? Ja. Jeg måtte slippe han etter forrige uke på ferie, for han var litt øm i framkne nå, men ja. Da ble det bedre. Så det er en stor hestetal, da? Ja, ja, ja. Veldig ja. Stor. Og du har kjørt mønsterløp, eller? Nei, nå skal jeg prøve nå. Ja, ja. Det er sikkert fint ute i banen her nå, da. Ja, ja, ja. Han hadde tid inne, men han er litt vimset. Ja, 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 men han må jo bare prøve. Så han må bare prøve. Ja, ja, ja. Ja, da. Det har ikke vært noen store problemer med den, annet enn at den er litt... vimset. Ja, litt nerve på hjernen. Ja. Ja. Så jeg ønsker lykke til, da. Takk for det. Jimmy Vatland, ja, du har med deg Kolmes Linda. Når du så du kjørte ut her og gikk bare i passgang, da begynte jeg å lure da. Men når du fikk farten, så var det jo ingen problem. Nei, da gikk det sikkert godt. Ja. Og kjekt når det er da. Ja, har du slitet med passgang hele tiden, eller? Ja, så vi ble født omtrent. Så det, ja. Ja, men det ikke noe, har ikke noe tid, det bare traver når du kommer i banen. Ja, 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 det er så viktig. Har du fått kjørt mønstersløpene der, eller? Jeg har kjørt ett. Ja, det gikk inn. Ja, det gikk kjempebra. Ja. Sånn ellers så er det å trene og drive med, er det grei å drive med? Ja, nå har jeg blitt snill. Det var litt hardt å begynne med. Ja, treningsvilje. Ja, og ja, veldig. Ja, lett å få bil og komme hit. Og... Ingen problem. Nei. Så det er en trivelig hest, da, skjønner jeg. Ja, det er blitt kjempehest. Ja. Nå fremover, hva er det man tenker da? Da er det et mønstringsløp neste vek, og så er det fortsatt å trene på, så... Ja. Trenger litt trening denne med den PC-en sin. Ja, ja, ja. Men det er bare å bruke tida. Det er et år til kriteriet. Det er akkurat det. Ja. Jeg har regnet det. Da utvikler det seg like fint på denne året, så da er det bare å melde kvitt kvalen, da, er det ikke det? Oh, jo, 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 jo. Det er jo det jeg har vært. Ja, da ønsker jeg lykke til. Takk for det. Ansgar Nilsen, ja, du har med litt av svart fin mer etter Odins kjempe, som heter Spang Viljefrid. Det var det. Da har jeg sett du har greid begge mønsterløpet på en fin måte. Det gjorde du. Vi gikk vel 54 den første gangen, og 55 den andre gangen. Ja, ja. Og det har hun vært ukomplisert å jobbe med. Helt ukomplisert, ja. Hun har finnet sår i munnen, så hun kjørte bittløst en stund, men utover det så har det vært veldig. Ja. Ikke noen problemer noen slag. Nei, bra. Det er mitt treningsvillig og fornuftig på alle vis. Ja. Hva tenker du fremover nå? Nei, nå er det høst og vinter, så prøver jeg å trene på den. Det er muskler og styrke, så... La på å vokse litt og bli, bli et ordentlig hest. Ja, jeg håper det, vet du. Ja. Da får jeg ønske lykke til videre. Tusen takk. Det er kriteriet til høsten du må ha. Det er kriteriet til høsten du må ha. Det målet var, ikke det? Ja, ja, ja. Ja. Aina Bø, du har med deg Lustra Oda etter Åsa-Evna Lustra-Molly. Hva kan du si om henne? Nei, det er ikke så mye å si. Jeg tar egentlig godt på skinnet med å trene fint. Og, så jeg er godt fornøyd. Ja, det gikk mønsterstøpet på 54. Det var bra det. Ja, vi var litt mer uheldige to måneder tidligere. Ja. For det at da hadde du lært seg her på til start hvor vi stoppet. Vi sitter en runde, så stoppet du, så vi måtte ha leiehjelp ut. Ja. Vi måtte nesten tilkalle falken for å dra ned ut av banen. Så vi har hatt en del opprydningsarbeid med deg, hvordan vi skal få orden på deg igjen. Ja. Så hun husker det jeg stoppet sist, altså? Hun husker hvor du stoppet hen. Så vi reiste inn et par ganger, bare varmt henne på indre bane og tok henne helt stengt. Ja. Og stoppet henne på forskjellige plasser. Så gikk det over. Så kom de i orden, men vi har de bakover. Ja. Ja, de har sine egne meninger. Ja, ja, det var kjempeflott høst i hvert fall da. Ja. Så da er det bare å trene på fremover. Ja, da er det bare å holde det ved like og prøve å kose seg. Ja. Så ønsker jeg lykke til. Jo, takk. Jim Kartevold, du har med deg en kjempeflott høst som er etter Orlando Visi. Skip Orlando, hva kan du si om den? Nei, det er en fin hest, ja. Tykker jeg også. Ja.
så håper jeg bare det fortsetter sånn. Gikk mensensleppa fint da? Ja, men i fart var det nok, men litt hull var det jo. Ja, men det var jo allerede i mai måned dere kjørte. Ja, det var gjerne det. Så kunne vi gjerne vente litt for å presentere en finere hest. Men ja, den så jo veldig fin ut nå da. Du... Ja, ja, hesten er kjempefin. Ja. Oppførte seg fint sammen med de andre og ikke noe tøys. Nei, lite. Du slapp deg litt på oppløpet så igjen? Ja, lite grann. Lite grann, ja. 1.15 var det det, eller? Jeg gjorde rundt 15 da, ja. Det var jo kjempebra. Det var, så jo veldig fin ut da. Ja da, ja da. Ja, men... Ikke noe, bare lå på. Ja, ja, ja. Det var bare slett ikke. Denne hesten må du ta godt vare på. Legge ja, godt grunnarve på den, og så blir det kriteriet neste år. Jeg håper det. Ja, lykke til. Ja, takk.